Italiensk merengs det er jo grunnlaget for mange kjente og ikke minst klassiske desserter. Du har pavlova, du har makroner, du har sjokolademousse og du har kokosboller, for å nevne noen. Og du vet, skal desserten bli god, så sier det seg jo selv at merengsen og grunnlaget må være perfekt. Og det du trenger for å lage en perfekt merengs, det er eggehvite, sukker, vann og en dråpe med sitron. Da starter vi rett og slett med å ha vann i en kjele, en del sukker, så skal dette koke opp til mellom 115 og 122 grader. Og mens sukker og vannet står og koker til den riktige temperaturen, så pisker vi opp da eggehviter med det resterende sukkeret. Og en liten dråpe med sitron, som er med på å holde den fine fargen i merengsen. Og en liten touch. Sukker. Så skal dette piskes opp til det er nesten stivt. På samme tid så er merengsen nesten stiv. Nå skal du spe med denne her sirupaktige sukkerlaken over den halvpiska merengsen. Så det er viktig at du har en tynn stråle. Da har jeg piska merengsen kald. Og den beste måten på å se om merengsen er stiv, luftig og egentlig klar, det er å kunne snu den opp og ned på hodet. Faller den ikke ut? Vel, da er du helt sikker på at den er perfekt.